Den dagen her, folkens, har jeg ventet lenge på. For cirka en og en halv uke siden bestilte jeg meg en ny PC. En ny, ganske syk gaming-PC. Og jeg har ventet sykt lenge. Og for cirka en time siden så fikk jeg beskjed om at den er klar for henting. Så nå bare stikker jeg og mamma for å hente min nye PC. I dag er det skikkelig kaldt og skikkelig mørkt, men det er ikke noe sykt, jeg gleder meg sykt til å hente den PC-en her. Jeg har ventet så lenge. Nå har jeg hentet PC-en. Står her, venter på mamma. Hun henter bilen. For den er drittung, og jeg gleder meg ikke bare til å komme hjem og sette den opp og så videre. Ok, nå er jeg endelig hjemme. Her har vi da PC-en. Dritsuboks, det var mye s***. Den er veldig stor, så det var litt styr å få den hjem, men endelig er den hjemme. Og jeg klarer ikke å vente, så jeg tenker egentlig at jeg bare henter en saks, for det trenger vi. Videre oppi her så har vi en komplett musematte. Wow! Og så ser jeg allerede PC-en oppi her, så jeg prøver å få den ut da. Det kan bli litt vanskelig. Der ja! Her har vi da PC-en. Ok, så nå har jeg da endelig fått ut PC-en fra den store boksen der. Og her har vi da PC-en. Nå ser den jo så klart litt størsel ut, men det er litt sånn papir inne der og litt sånn. Men jeg skal bare ta litt plastikk, få koblet den til, få koblet ut alle de her ledningene fra denne PC-en og inn i den nye. Og få skrudd den på og så videre. Og så tror jeg det blir veldig bra. Åh! Her ser vi da inni PC-en. Nå er det jo ikke noe lys og sånn på, men ser ganske bra ut. Nå har jeg tatt ut den, så vet jeg ikke om det er så mye mer jeg må ta ut egentlig. Så nå tror jeg at jeg bare kobler ut den gamle PC-en og kobler inn alle ledninger og sånn. Ok, så etter en god stund nå så har jeg fått tatt ut alle kablene fra den gamle PC-en. Koblet de inn i den nye. Og nå skal vi skru på PC-en. 3, 2, 1, go! PC-en ser så bra ut. Det er helt sykt. Ok, så nå må jeg bare, nå må jeg velge sånn språk og sånn. Basically bare sette opp PC-en egentlig. Let's go! Nå er det da dagen etter, fordi i går ble det veldig sent. Jeg brukte lang tid på å få satt opp PC-en og så videre. Jeg er utrolig fornøyd etter de timene jeg prøvde den i går. Jeg tenkte nå å bare vise dere hvordan det ser ut når jeg skrur den på, siden det er ganske nice. Det er sikkert mange som lurer på hvilke PC det er og hva speksa er for dere PC-nerder der ute. Dette er da en komplett Extreme i240 gaming PC. Den har da et Asus GeForce RTX 2080 Super Dual skjermkort, Intel Core i9-9900KF prosessor. Og her er da PC-en. Jeg kan da linke den så at dere får lest litt mer om den hvis dere lurer på det. Men jeg er super fornøyd med PC-en, og jeg håper at dere likte denne videoen her. Det er litt vanskelig å lage en lang video av at man unboxer en PC og ja, setter den opp og sånn, men håper fortsatt at dere likte videoen. Jeg tror det kommer en ukesvlogg neste uke, så dere må bare huske at det er en ny video hver mandag klokken 14:00. Så gjerne sett på bjella, så at dere får varsler når neste video kommer ut. Og så snakkes vi i neste video. Gjerne følg meg på Instagram, Markus Øsmyr. Ha det bra, gutter og jenter. Sayonara.